Her ser vi da på den bilen som har stoppet. Ser det som det er havarilomme. Det er liksom trafikken flyter forbi her. Så vi trenger ikke å stenge. Ser jeg. Ved hjelp av TV-skjermen som registrerer om en bil stanser, kan veitrafikksentralen følge med på trafikken. Her ser jeg så er cirka midt i tunnelen. Da det kameraet blinker ut. Her ser jeg at det er en havarilomme. Så der han står. Så da ser du på en måte at det er ikke nødvendig å stenge veien. Nei, jeg ser at han står ikke i veibanen, så han gikk etter hinder for trafikken. Så da lar jeg trafikken flytte, og observere i tilfelle det skulle utvikle seg. For å holde seg oppdatert blir det mange telefoner på dem som jobber her, men de skulle gjerne hatt flere. Ja, altså innimellom så kunne vi tenke oss litt mer tilbakemelding fra entreprenørene. En litt mer oppdatert informasjon med hvor de er i løpet, om saken er avsluttet. For alt vi gjør loggføres i veiloggen. Her. Så her har vi alltid oppdatert informasjon vedrørende hendelser. Og da er det viktig for oss å ha det som er nyest. For politi og andre nødetater kan ringe oss og be om status på forskjellige situasjoner. Særlig ved ulykker som den her er det viktig med oppdatert info. Ikke alle plasser har kamera, og VTS vil helst åpne veien igjen så fort som mulig.